Techlift S2E fra EF Motor. Den har tjent meg veldig godt, og tjener meg veldig godt fremdeles. Men nå har jeg litt problemer med den. Jeg får ikke senket liften på ene siden. Så jeg ringte til EF Motor for å høre med dem hva jeg skulle gjøre. De sa det kunne være en koblingsfeil eller en ledningsbrudd. Det er plausibelt, absolutt. Men jeg trenger å få ned bilen her. Jeg har byttet tannstang på den. Jeg skulle egentlig ha vært på hjulstillingskontroll med den, men jeg måtte avbestille fordi jeg fikk ikke bilen ned. Rett og slett. Og de på verkstedet, de flirte godt av akkurat det. Men i denne videoen tenkte jeg vi skulle ta for oss de tipsene som EF Motor kom med for å få den ned som en nødløsning. Slik at man kan jobbe litt mer trygt under den når man skal prøve å feilsøke den. Det som er problemet er at magnetventilen som skal styre den låsehaka til sakseløfteren på ene siden fungerer ikke. Den skal slå ut og slå opp låsehaka, slik at sakseløfteren kan skli ned når jeg senker den. På det her panelet her, så har vi up, vi har down og vi har lock. Og når man har løftet opp sakseløfteren, så skal man trykke på lock og gå ned i nærmeste låsehaka. Når du skal ha den ned, så vil løftebukken løfte seg litt først, slik at den låsehaka kommer frem og lettere kan komme ut av låsestilling. Slik at magnetventilen kan løfte det, rett og slett. Nå skal jeg trykke på down. Da skal sakseløfteren løfte seg litt opp, og låsehaken slå seg opp ved hjelp av magnetventilene. Så vi prøver det. Som vi ser, det er kun magnetventilen på venstre side som slår seg ut. Den på høyre siden, den skjer ingenting med. Og det som da skjer er at han senker skjeft, og da kan bilen tippe av sakseløfteren, noe man ikke vil. Så, det jeg har fått tips om å prøve, det er rett og slett å løfte opp bilen, det gjør vi nå, sånn, slik at de her låsehaken er forbi de krokene. Så skal vi løfte opp de her låsehaken manuelt og stripse dem. Så går vi videre derifra. Hvis vi ser her, så er ene låsehaka, hun henger litt over den ene låsen. Så det man gjør rett og slett er å prøve å presse løftearmen litt fremover, slik at vi får frigjort og får løftet den her, sånn. Og det vi skal gjøre nå rett og slett, det er å bare stripse dem. Nå tar jeg bare 3 stripser. Stripse dem sammen, og så setter vi bare sånn. Sånn, da er den magnetventilen oppe. Vi gjør det samme på andre siden. Og denne magnetventilen, den har jo kommet opp, så det skal jo være grei å få til. Det som da er viktig å tenke på, det er at man skal ikke trykke knappen down. Ifølge dem på EF Motor så skulle man trykke på lock-knappen.
For den senker jo bukken når du har kommet opp der du vil. Så senker den ned til neste sikkerhetslås. Så vi prøver å trykke lokk, og så krysser vi fingrene. Dette er første gang jeg gjør det, og jeg gjør det sammen med dere. Så går det gærent, så får dere også se det. Vi prøver. Trykker ned lokk. Og vi ser han senker, og han senker jevnt. Og det er bra. Det er det jeg trenger, rett og slett. Endelig fikk jeg han trykt ned. Nå skal jeg bare få justert spissinga litt, fylt på servoolja, få lufta systemet, og bare ut herifra, rett og slett. Så godt er det. Da jeg fikk det her problemet, så sjekket jeg i bruksanvisninga, for å se om det kunne være noe sånn feilsøking på akkurat det her problemet. Og det er det, men det står ikke noe sånn veldig mye der. Det gjør det ikke. Men det er noen punkter. Problemløsning. Problemer med å senke. Låser ikke ut. Prøv å heve litt før den senkes. Det prøvde jeg jo. Og den hevet jo, men ene magnetventilen låste ikke ut. Så når den begynte å senke, så senket han kun på ene siden. Noe som kunne ha gjort at bilen da hadde sklidd av sakseløfteren hvis jeg hadde fortsatt. Det er jo ikke bra. B. Skade på magnetventil. Bytt deler. Ja, jo. Men jeg er litt imot det her å bare hive deler på ting uten å ha testet det. Så det vil jeg jo ha prøvd først. C. Verdi på timer satt for lavt. Altså den timeren som viser hvor mye han skal løfte, eller hvor lenge han skal løfte før han begynner å senke. Jeg tror det er det dreier seg om. Den timeren rører ikke jeg. Og det er rett og slett fordi at jeg vet hva jeg holder på med, og det har vært trygt så langt, og da vil jeg fortsette å ha det trygt. så den er ikke rørt. Så det var de tingene som sto i bruksanvisningen om akkurat det problemet her. Kunne Techlift ha tatt med denne løsningen i bruksanvisningen? Jeg tenker ja og nei. Ja, fordi at det er flere som meg som ikke tenker så langt at man kunne gjort det her. Jeg prøvde å gjøre det på den siden som ikke løste seg ut. Men da fungerte ikke denne siden. Så jeg vet ikke hva som var feil. Men ja. Og nei, fordi at det her går jo på sikkerhet. Og drive og gjøre det som vi har gjort nå, innebærer jo en del risiko. Fordi at når du da har løftet sakseløfteren litt, så henger den jo kun på hydraulikken. Og svikter hydraulikken, så detter bilen ned. Har du armene innimellom der, så blir den bare kappet av. Og du så uheldig å ha en fot under der, innimellom, og den blir kappet av, og du skal være med i en revsparkerkonkurranse for eksempel, ja, da sliter du med en fot, så du vinner ikke den konkurransen. Så, ja, vær forsiktig, det er det jeg prøver å si. Så jeg kan godt skjønne at Techlift ikke har tatt det med, for det innebærer en del risiko. Så, litt om denne sakseløfteren. Jeg kjøpte den i 2019 for egne oppsparte penger. Det er ikke noe sponsing fra EF Motor. Skjønt. De skal få all den ære og den kredit de fortjener, fordi at det er et firma som yter 110% service til kundene sine. Og det er ikke betalt for å si heller. Egen erfaring så har de svart på telefon og mail sent på lørdagskveld for å hjelpe meg med et problem. Så det står stor respekt av sånn kundeservice, rett og slett. Denne sakseløfteren, han løfter vel 1,1 eller 1,2 meter, jeg husker ikke helt noe i farta. Så den egner seg ikke så veldig til å sette under og skru, for du må sette på kne
eller du må sette på en veldig, veldig lav stol. Så den litt sånn, ja, det mye bedre med en løftebokk, tosøylet løftebokk, hvis du skal stå under bilen. Klart, du kortvokst, så kan du kanskje stå under bilen. Så da klarer du jo det. Men for oss som må sette på kne, og for min del, så fungerer det dårlig, fordi at knene mine ødelagt, rett og slett. Den egner seg veldig godt til polering, til bremseskift, til hjulskift, til å bytte lenkarmer, sånne ting. Og som sagt, du kan godt sette under den. Men du får litt vondt i knene og sånt. Men det fungerer veldig greit. Så, da har vi funnet ut hvordan vi får nødsenket Techlift S2E. Tusen takk EF Motor for hjelpa. Det setter jeg veldig stor pris på. Så nå skal jeg bare få gjort det jeg skal gjøre, få bilen ut, og så får jeg feilsøke det her. Når det litt mer trygt å være under, ikke har en bil oppå. Takk for at du så på.